Festen er i gang her I Trondheim, takket være Marita. Hvem neste deltaker ut, Marte? Det en som har skrevet sin egen låt. Oi! Handler om kvinner. Det jo alltid aktuelt. Ja? Bare sitte her, du. Hva heter du? Jeg heter Stephanie. Hva skal du synge for oss? Jeg skal synge en sang som heter for Independent Woman, som jeg lager selv. Sett I gang når du klar, du. Ja. Independent woman walking down the street. Never afraid of what the next turn will be. Around the corner stands another man, ready to adore her and to please her every time. Why can't I be like her? And why can't I see that independent woman in me? Dette var skikkelig triste greier, ass. Like trist som stilen du kjører her.